småfugla sang i vilden sky, og himmelen var klar og fin. Johnny sto breiben på gardsplassen, og gnudde på motorsykkelen sin. Han så ut som en hardstappe høysekk, med sin digre smellfeite kropp. Og hvis den bøyde seg ned for å ta opp noe, måtte kjerringa hjelpe den opp. Og kjerringa satt som et last med ved, hun hadde også på seg motorsykkeldress. Hun grudde seg til turen, for hun visste ifra før, sånne turer det ble bare stress. Johnny likte nemlig veldig dårlig at noen andre... På gardsplassen står mastan dom så skinner blank og fin. Kona har molvasken med salo og lufter setetrekka inn. Og gubben han retter lua, han har kjørt vidundre fram. Mens kona ordner håndveska med bind og spray og kam. Dom er klare til å dra, og unga dom skyffes inn i bak. Og dom er sure alt før gubben starter opp. Kona ordner speilet, og de starter med et brak. Det er lørdagskveld, og nå er Torleif freden nok en gang. Og han gleder seg noe fryktelig til deg. Da skal idrettssalen fylles opp med damer, øl og sang. Det er dansegalla nummer 103. Klokka 8 åpnes dørene, og Torleif rusler inn. Og det stinker tungt av nybrent jod. Jeg heter Harry, ja dere vet vel hvem jeg er. Jeg vet alt om hele bygda, for jeg er en drosjesjåfør her. Det er kjempegøy å drive i denne frakkersjefen min. For da blir vi informert om hele livsførselen din. Men jeg gjør jo en ting klart, vi er ikke nysgjerrige vi. Det er passasjerer våre som har så fryktelig mye å si. Og hvis en har rattet side sprang og lufter aperen sin, er jeg som kjører han hjem at da i drosjebilen min. Han fikk en drosje. Kvelden er kommet, alle er spente. Timene før er lange å vente. Alle går nå bare rundt og trår. Endelig er det tid for å dra. De må komme tidlig, for alle skal ha det bordet de har hatt i 4 år. Det er bingo kveld, vi er samlet på lokalet, klar til